JUBELTUBE Vil det flyte, eller vil det synke? Hallo. Jeg har fått gave fra Hallingskarvet skole på Hol. Og de har sendt meg tre ting som jeg skal sjekke om flyter eller synker. Hvis jeg ikke klarer å gjette riktig, så må jeg selvfølgelig drikke stinkdrinken. Og den er full av soya. Tran, sennep og eplejus. OK. Det jeg har fått, er en klesklype og en terning og sytråd. Og det jeg tror, er jo at Ja, hva skal man si? Jeg, tror, jeg vet ikke hvorfor, men jeg tror at den her flyter. Og... Den her har en liksom sånn metallgreie på seg, så jeg er ganske sikker på at den synker. Det kommer til å bli for tungt å holde den oppe. Terningen Jeg tror den flyter. La oss prøve. Vi begynner med tråden, og den tror jeg flyter. Ja! Uh, uh, uh. Og den synker. Terningen. Flyt. Nei! OK. Da blir det stinkdrinken. Så so deilig. Mm.